Etter mye om og men har Kjell Olav og Ann-Kristin kommet seg til vakre Strømstad. Hva er Strømstad? Det er fint her, da. Det var kjempefint her. Ja, det er koselig, da. Det er fint her, da. Det er koselig her, ja. Fint her, gitt. Nå skal de feire kjærligheten med en romantisk middag. Nå skal vi da spise her, da. Ja. Det er fint her. Ja, kjempefint her. Fint her, bor du borte her, da? Ja. Hva gjør du her, eller? Ja, her kan vi sitte. Ja, der borte. Ja, det kan sette oss her. Sett oss her borte, da. Får du sette oss her, vi, da? Her, ja. Så god, stig på. Takk, du. Uff. Sånn. Da bare venter på maten. Hallo, hallo. Vil du noen ting å ete? Nei, jeg tør ikke si på den, da. Kan jeg få en øl? Ja, vi skal få det. Det er så langt, så det. Har du hamburger, da? Ja, hvis det var det. Ja, det er hamburger, ja. Det var koselig, da, der. Kjeller der. Koselig kar, det. Strømstad, er ikke det koselig, da? Ja, kjempefint, her. Vi jobber med koselig her, altså. Ja, det var det. Ja, det er godt. Og fin restaurant, dette, ja. Og flott restaurant, altså. Ja, kjempeflott. Ja. Så kan man gjøre med litt bestikk og drikke, her. Thank you. Jeg hadde ikke 3 liter glas, da. Nei, jeg har faktisk ikke 3 liter glas. Det er nesten den største glasen jeg har, her. Ja. Takk. Ligger både. Ja, skål da, kjære. Ja, skål da, elskling. Hold. Hva synes du om meg, da? Søt og pen. Søt? Ja, hun er søt. Jeg er søt. Ja. Koselig det. Takk. Skal jeg få en kyss av deg? Ja, det skal du få. Yes. Elsker deg resten av livet. Ikke? Elsker deg resten av livet, jo. Ja, koselig det. Hva kan det være? Du sykler! På brygga i Strømstad koser Kjell Olav og Ann-Kristin seg stort på sin romantiske middagsutflukt. Men selv om de er i et seriøst forhold, er det viktig å tulle litt også. Du har ikke noe visser, du, da. Alle barna utenfor, alle barna utenfor Knut, han falt ut. Han datt gjennom, men han datt hoppet av bussen, så slo han huet. Han falt ut. Husk aldri seg vitsen i huet, skjønner du? Ja, ja. Nesen var så skjeggert av alle i barbært, sa han. Ja. Unnskyld, så jeg har trang fødsel, sa han. Og sier etterpå stokken jogger skjegget, du. Han tror det var alvor, han. Det var bare en vits. Han tok med hele gransen, du, sa han. Hva er det med oss? Hva f***er du sier for noe? Det kommer hele tiden, så du... På brygga i Strømstad vil den romantiske middagen for Kjell Olav og Ann-Kristin ingen ende ta. For etter at vitsene er fortalt, må de jo analyseres også. Jeg ler av meg selv, gitt. Hva er jævlig morsomt? Jeg ler av mine visser selv, du. Det er rart. Og teller visser her. Trette visser? Ja. Har du noen klassisk norsk vits, da? Som er alltid typisk norsk? Jeg kan fortelle en dansk vits. Ok. Ja. Dansk fjellsmør. Det låter bra, det. Unnskyld. Takk for maten, elskling. Hva er kortet det? Jeg elsker meg. Hele livet. Jeg elsker hele livet. Å, det er lett. Var det godt? Det var kjempegodt. Ja, nå skal vi hjem til Oslo igjen. Ja, det skal vi. Og tusen takk for koselig kjærlighetsmiddag og alt mulig. Takk skal du ha, du. Takk for ølen. Hjem til Oslo. Hvor f*** betrygg det er. Da går vi.